Ja, jeg skulle si litt om seminaret, sa hun at jeg skulle gjøre. Var det kommet inn I appen, eller skal vi gjøre det manuelt? Nei. Men da blir det manuelt på en eller annen måte. Ikke spør meg, men sikkert en eller annen registrering ved inngangen for de som har lyst på seminar. Og temaet som jeg fikk sånn halvveis overlevert fra Kenneth, det var altså Israel I dag og I fremtiden. Og det passer for så vidt bra med det tematikken som vi har på bibeltimen her også. Sånn at på seminaret så tar vi litt mer og ser litt fremover for de som ønsker det. Så da det et seminar om det. Det noen som lurer på hvorfor I alle dager Jon Roger så opptatt av Israel. Og så må jeg bare spørre da tilbake, har du I det hele tatt åpnet Bibelen? Det cirka 1185 kapittel I Bibelen. Og ordet, navnet Israel, nevnes I gjennomsnitt 2 ganger per kapittel. Det mulig å bevege seg inn I Guds ord uten å se at Israel gjennom hele boka? At hele handlingen skjer I dette landet? At Jesus jøde? Nei, altså, jeg må liksom bare spørre tilbake, det mulig å komme seg gjennom Bibelen uten å se at dette viktig? Så det sånn for meg at når vi går gjennom Bibelen, så blir Israel en viktig del av det. Og vi kommet til time 2, og vi snakket altså om Herrens pakter. Og for du som ikke var her I går, så det altså ikke siste bibeltimen, fordi du tenker at det 2 pakter I Bibelen, så hadde vi den gamle pakten I går og den nye pakten I dag. Det ikke sånn, for vi har I alle fall de 8 paktene som vi går igjennom her nå, som Herren har opprettet med 3 pakter med hele menneskeslekta, og 5 pakter med Israel. Og da oppsettet vårt sånn. I går hadde vi en innledning, og vi snakket om Edenspakten. I dag skal vi snakke om Adamspakten og Noahpakten. Og det faktisk innhold som har betydning for oss I dag, og derfor bruker vi tid på det. I tillegg så det nyttig å kjenne til disse paktene når du skal lese I din bibel. Og det kanskje det viktigste med en bibeltime, tenker jeg, det at du får litt lyst til å lese selv, og så får du noen nøkler til å åpne opp litt av bibellesningen. Og så må dere alltid huske på at de I Berøa, de var av et edlere sinn enn de som var I Tessalonika. Og det fordi at de I Berøa, de var skeptisk. De var skeptisk til det som predikanten står og påstår. Det står ikke helt det da, men det står at de tok imot det som var sagt med god vilje, men de gikk hjem for å sjekke skrift om det stemte det som var sagt. Så det må dere alltid huske, om predikanten heter Jon Roger eller hva som helst. Oversiktsbildet vårt sånn, og her altså tidslinja innført, sånn at vi ser at Eden en betinget pakt som ble brutt av Adam ved syndefallet. Og da innføres en ny pakt, Adamspakten, som vi skal snakke om I dag, og det altså en evig pakt. Den blir ikke avsluttet noe sted. Gud gir en pakt med mennesker som ubetinget og ikke avsluttet. Og det samme med Noahpakten, som vi også skal se nærmere på I dag. Så da begynner vi med Adamspakten. Vi har gjort oss ferdig med Eden, og vi vet at Adam og Eva, de har synda. De har spist av frukten. Høres ut som en grusom synd, altså.
å spise av frukten. Det var det vi nevnte I går. Gud har bestemt, og så krever han lydighet. Han krever ikke diskusjon rundt om hans påbud riktige eller smarte, eller om de passer I år 2020. Han ber om lydighet. Den frukten skal ikke spises av. Ferdig. Aksepterer du det? Eller begynner du å diskutere med Gud? Så da hopper vi inn I 1. Mosebok, kapittel 3. Og så leser vi om det som da skjer etter at Adam og Eva har spist av treet. Da sa Herren Gud til slangen, «Fordi du gjorde dette, skal du være forbannet fremfor alt fe og fremfor alle markens dyr. På buken skal du krype, og støv skal du ete alle ditt livs dager.» Fiendskap setter jeg mellom deg og kvinnen, mellom din ett og hennes ett. Han skal knuse ditt hode, og du skal knuse hans hæl. Til kvinnen sa han, «Jeg vil gjøre din møye meget stor I ditt svangerskap, og med smerte skal du føde dine barn. Til din mann skal din attrå stå, og han skal råde over deg. Og til Adam sa han, fordi du lød din hustrus røst og åt av treet som jeg forbød deg å ete av, skal jorden være forbannet for din skyld. Og med møye skal du nære deg av den alle dine levedager. Torner og tistler skal den bære for deg, og du skal ete av markens vekster. I ditt ansiktsved skal du ete ditt brød, inntil du vender tilbake til jorden, for av den du tatt. Støv du, og til støv skal du vende tilbake. Så her det altså sånn at Gud, han inngår en pakt med alle mennesker, og den pakten den har en del betingelser med seg som bare Gud skal oppfylle. Det ikke spørsmålet om Gud kommer til å oppfylle dersom vi skal gjøre noe, men han helt ubetinget. Så kort lista, så det slik. Han snakket egentlig til alle disse I denne her, de versene som vi nå har lest. Han snakket til slangen, til dyre slangen. Det kan tyde på at kanskje slangen har hatt det litt grann annerledes før denne hendelsen. Eat dust, sier Gud. Du skal altså bevege deg helt der nede. Han snakker jo ikke om dieten til slangen. Slangen spiser ikke støv som næring, men han beveger seg I støvet. Det der han skal leve. Så sier Herren noe til Satan. Han sier det at her skal være et fiendskap mellom Satans ett og kvinnens ett. Satans ett og kvinnens ett. Og så sier Herren det at Satan skal knuse hans hæl, altså kvinnens ett. Men han skal knuse Satans hode. Ikke dersom Adam gjør noe spesielt, eller ikke dersom vi mennesker oppfyller noe, men dette Guds ubetinget pakt med mennesker, som han inngår allerede her med Adam. Og Gud, han sier at noe skal skje, og så har han bestemt det. Og så sier han noe til kvinner. Hun skal føde barn med smerte. Akkurat det kommer ikke til å ta så veldig stor plass I denne bibeltimen her I dag. For det har jeg fint lite greie på. Men det vet I hvert fall halvparten av oss omtrent. Og Adam, sier han, som hele menneskeheten, jorden skal være forbannet, den skal bære ugress, og det skal være et slit alle levedager,
Og det skal altså være svette, et arbeid og et slit for å livnære seg, og legeme skal dø. Det har Gud bestemt. Det kan ikke vi gjøre noe med. Gud har opprettet sin pakt med hele menneskeslekta etter fallet i Edens hage. Og den har han altså opprettet på denne måten. Vi skal se litt på litt nærmere på disse forskjellige momenter i Adams pakt. Akkurat slangen, dyre slangen, skal vi ikke si noe mer om. Det på en måte noe som Gud har gjort i dyreverden. Men vi skal se litt på Satan og de betingelsene som Gud har satt opp, betingelser som han sier vil skje. Og Satan, han skal altså være i fiendskap mellom sin ett og kvinna sin ett. Og i det øyeblikket så peker jo Gud frem på ett menneske, på Jesus Kristus, som skal knuse Satan til slutt. Så her er det altså Gud som for første gang inngår en pakt hvor han åpenbarer med menneskeheten at det skal være en mulig gjenopprettelse av det som nå har skjedd. Men Satan, han har da altså et fiendskap. Og han går etter Guds løsning gjennom hele historien. Så når vi ser på dette her fiendskapet mellom Satans ett og kvinnen sin ett i et historisk lys, altså vi ser det i Guds ord, så har Satan alltid vært på jakt etter kvinna sin ett. Han er på jakt etter Israel, han er på jakt etter jødene, han har vært på jakt etter Messias, Jesus. Han er på jakt etter de kristne i dag. Sånn er historien til Satan. Og så har jeg bare... Kanskje for å erte dere litt, så har jeg hevet opp en hel masse bibelanvisninger her. Men det er rett og slett fordi det er en litt spennende lesning å se hvordan Satan har operert gjennom historien. Allerede i 1. Mosebok kapittel 6 så forsøker Satan å infiltrere menneskeheten og ødelegge for Guds plan. Og så ser vi gjentatte forsøk ifra Satan på å ødelegge Guds plan. Men i det øyeblikket Abraham blir valgt, og Satan får vite at det er jo i dette folket Messias skal fødes, ja, så konsentrerer Satan sine angrep om denne slekta, jødefolket. Og så får vi senere vite at det er jo altså gjennom Judas stamme, det er i Davids hus denne Messias skal komme, og så smalner Satan sine angrep inn og virkelig forsøker å ødelegge og bryte Guds plan. Denne gjennomgangen skal ikke vi ta i dag. Det var bare for å erte dere litt, så kan dere ta den med hjem, og så kan dere gjøre det studiet selv. Men det er faktisk litt spennende å se. Hva gjør han nå da, Satan? Er det fortsatt et fiendskap mellom Satans ett og kvinnens ett? Satan er denne verdens Gud. Han er denne verdens fyrste. Bare en liten parentes. Om du husker når Jesus ble fristet av Satan, så sier Satan til Jesus, «Hvis du, Jesus, bøyer kne for meg, så skal du få alle disse rikene som du her ser.» Så begynner ikke Jesus å si til Satan at ja, men det er jo ikke du som regjerer over disse rikene her. Jesus stiller ikke spørsmål med det. Det er faktisk slik at det er Satan som er denne verden sin Gud. Det er han som er denne verdens hersker og fyrste. Og for oss som hører kvinnens ett til, vi som hører Jesus til,
så Satan altså på jakt etter oss. Vår motstander, djevel, han går omkring som en brølende løve, og han søker noen han kan oppsluke. Så det han aktiv med nå. Og fiendskapet mellom Satans ett og kvinna sin ett definitivt aktivt i dag. I 2020. Dette ikke noe forelda. Denne pakten som Gud her har opprettet og sagt at slik det, den også vedvarende nå. Og så tenker du, dette her vel kanskje ikke det vanskeligste for oss som hører Jesus til og forholde oss til, at Satan går rundt som en brølende løve. Det liksom åpenbart det. Men det som kanskje det vanskelige for oss, det dette bibelverset her. Disse falske apostler, svikefulle arbeidere, som skaper seg om til Kristi apostler. Og det jo ikke noe å undre seg over, for Satan selv skaper seg jo om til et lysets engel. Da det ikke noe stort om også hans tjenere omskaper seg til rettferdighetstjenere. Jeg tror ikke Satan mest aktiv i narkotikahandel og i kriminelle miljø og på horehus og der ute. Satan vet hvor det smart å være. Og det midt i menigheten. Og forsøke å lage en liten vri på Guds ord. Og forsøke å lage en liten religion som folk kan henge seg på. Forsøk å ødelegge litt av Guds ord. Det vet Satan. Det nyttig for ham. Dette viktig, folkens. Dette her nettopp det at du og jeg må være slik som de i Berøa. Ikke hør på det som han Jon Roger står og sier. Men les det som står i boka. Og i denne boka. Ikke alle de tusen bøkene som skrevet om Bibelen. For de skrevet av mennesker. Husk det. Alle bøker som skrevet om Bibelen skrevet av mennesker. 100%. Denne boka som vi kaller for Bibelen, den guddommelig. Og det en vesentlig forskjell. Det et evig Guds ord. Det den eneste boka vi har som evig. Så det kjempeviktig at vi som hører Herren til, kjenner til og våken for dette her. Og så har de tatt med noen få stikkord. Hva det Satan driver med i dag? For oss som hører Herren til, så han en frister. Satan frister oss fortsatt. Vi kan bli overlista av Satan. Og til og med Paulus, når han skulle dra til Timoteus, så sier han det at han forsøkte både en og to ganger, men Satan hindret oss. Så Satan han jobber, og han motarbeider oss som vil tro på Guds eget ord. Og Satan har en virksomhet med løgnens makt, og med tegn og med under. Og Satan, han forfører hele verden. Det var noen små smakebiter. Men Gud fortalte dette allerede til Adam, at sånn det. Satan, han en rebell. Han vil ikke at Guds redningsplan skal fungere. Han vil ikke at du skal høre Jesus til. Så sånn jobber han. Hva Satan sin fremtid da? Jo, altså Satan sin ett, antikrist, dyre, den falske profet, kan du lese om i trengselstiden i Johannes' åpenbaring, fra kapittel 5 til kapittel 19 omtrent.
Der det en kamp som utkjempes, og Satan han skal være aktiv i den perioden også. Åpenbaringen 20 helt tydelig på at Satan skal deretter bindes i 1000 år, i 1000 års rike, eller rike for Israel. Og så skal han deretter slippes løs en liten tid for fortsatt å kunne forføre noen på jorda. Men det ikke slutten. Fredens Gud. Ikke det litt rart å starte den der setningen med fredens Gud? Men det nettopp sånn Gud det. Fredens Gud skal i hast knuse Satan. Så Satan har denne fremtiden i møte. Djevelen som forførte dem ble kastet i sjøen med ild og svovel, hvor også dyret og den falske profet var. Og de skal pines dag og natt i all evighet. Det det som Satan går imot. Og dette stedet her spesialdesignet for Satan. Det noen som ser for seg dette her helvete som at der det Satan som sjefen. Nei, det Gud som sjefen. I alle ting så det Gud. Og Satan han skal kastes i ildsjøen. Hvorfor det? Jo, de to andre punkter som vi hadde som Gud sa i sin pakt med Adam. Det var at Satan skulle knuse hans hæl. Og det var jo helt bokstavelig på Golgata. Da altså sånn at Satans ett knuser kvinnas ett sin hæl. Han fikk et bitt av denne slangen Jesus på Golgata. Og helt konkret så ble han spikret til korset, også gjennom hans hæl. Men det siste som Gud sier om denne saken, det at han skal knuse Satans hode. Og det skjedde på det samme sted, på Golgata, der avvepna Jesus maktene og myndighetene, og stilte dem åpenlyst til skue. I den engelske bibelen så står det exhibition. På utstilling, altså. Der Satan og hans ånde her avvepnet. Og så de liksom på utstilling. Se der da. Der han som forsøkte å forvandle og fordrive verden borti fra Kristus. Se, der han. Men han jo overvunnet. For Jesus viser seg som seierherre på korset. Og så vet nok Satan hva han går imot. Han kan lese han også. Så han vet hva som enden. Og det derfor han brøler som en løve. Men han seieret over av Jesus. Og så synes jeg dette verset her litt fint. En skammel. Det fint å ha en skammel. Noen har sånn innebygd skammel i stolen, sånn, så du bare drar i spaken, og så kommer skammen frem. Serverer, så du kan bare legge beina på plass. Jesus, han venter på at hans fiende skal bli lagt til skammel. Det ganske kult. Det min Jesus. Han supermann, altså. Han altså supermann og Iron Man og Batman og alt i ett. Som den siste skal han stå frem på støvet. Åh, det herlig altså. Å tilhøre seierherren fra Golgata. Og så skal fienden bare bli lagt som en fotskammel. Hæ? Der sitter han og kviler seg. Min Jesus. Og i salme 110 så det samme begrepet benyttet, og der
Der står det i noen oversettelser, i hvert fall så står det fotskammel. Det flott. Ja, vi må haste på her, og så må vi ta noen av de andre punkter som Adams pakt inneholder. Vi har jo Noas pakt igjen også vi skal få tid til her. Ja, Gud sier altså det at kvinner skal føde sine barn med smerte. Og det vel altså riktig å si at den pakten ikke opphevet. Stemmer ikke det? Mange kvinner, i hvert fall i en viss alder, kjenner på denne smerten en gang i måneden. Dette en smerte som Gud har lagt ned i kvinner. Svangerskap og barnefødsel. Sånn det i dag også. Og til Adam, til hele menneskeheten, så sier han at jorden skal være forbannet. Altså i Edens hage så måtte også Adam så og høste av det han sådde. Men det skjedde lett. Det var ikke en fallen verden med torna og tistla og ugress i Edens hage. Men nå, etter fallet, så har Gud gjort noe med jorda, med verden, med kloden, med menneskeheten og med dyrelivet. Det skal være et slit alle levedager. Det skal være et arbeid for å livnære seg, og legeme skal dø. Ja, den pakten gjelder fortsatt. Og jeg har faktisk lyst til å si at dette her viktig å huske på. Fordi vi vet at Gud griper av og til inn. Han gjorde det i Sodoma og Gomorra. Når det virkelig var blitt ille, så kom Gud med sin dom over Sodoma og Gomorra. Vi vet at Gud av og til griper inn med sin dom. Vi vet også at Satan aktiv. Det har vi nettopp lest litt om. Og vi kjenner også til historier fra Bibelen hvor Satan har fått lov til og gripe inn i mennesket sitt liv. Og så kommer vi til våre dager, og så er det altså mennesker som tydeligvis har svaret på alle ting som skjer. Ja, dette fra Gud, og dette fra Satan, og dette fra Gud, og dette Guds straff, og dette Satan. Jeg må si det at jeg må lese Bibelen sikkert en 10-15 ganger til for å få samme innsyn som enkelte av disse har, altså. Jeg vet ikke hvor de tar det ifra. Og pandemien, ja, det den ene sier at det Satan, og den andre sier at det Gud, og jeg vet ikke hva jeg skal tro på. Vet du hva som viktig å ha med seg, folkens? Adams pakt forteller oss at livet et slit. Adams pakt forteller oss at døden en naturlig del av livet. Det noe vi må leve med. Sykdom, det skjer. Det en del av livet etter syndefallet, så sykdom en del av livet. Jesus var vel kjent med sykdom. Og så har ikke jeg alltid svaret på hvem det som har grepet inn her. Det Gud? Det Satan? Jeg tør i alle fall ikke å skrive i dagen om det og signere med mitt navn og sier at her det Gud. Nei, nå var det Satan. I kanskje de aller fleste tilfeller av livet og hverdagen og det vi strever med, så det naturlige livet som et resultat av det livet som kom etter syndefallet og Guds pakt med Adam.
Se her nå i Romerbrevet 8. Det har du sikkert lest mange ganger. Jeg overbevist om at den nåværende tids lidelser. Ja, i det så ligger det altså at det faktisk sånn at du må påregne at dette livet her, det påfører lidelse. Men det altså ikke for noe å regne mot den herlighet som skal åpenbares på oss. Det blir altså noe fullstendig annerledes. For skapningen, ikke bare mennesker, men hele skapningen, alt Gud har skapt, venter og lengter etter at Guds barn skal åpenbares. Hvorfor det? Jo, fordi skapningen ble jo lagt under forgjengelighet. Hvor tid? Ved syndefallet. Og så inngikk Gud en pakt med Adam. Skapningen ble lagt under forgjengelighet, og jorda skulle bære torna og tistla og ugress, og det skulle bli et arbeid og et slit å bære fram mat fra denne jorda. Og det var ikke frivillig at jorda, at skapningen ble lagt under denne forgjengeligheten, men etter hans vilje, han som Gud, som la den under forgjengelighet. Og i håp om at også skapningen skal bli frigjort fra trelldommen under forgjengeligheten. Ja, det skal den. For det kommer en ny himmel og en ny jord. Så den trelldommen som skapningen lider under, den skal ta slutt. Og den skal nå fram til Guds barns frihet i herligheten. For vi vet. Gjør du det? Hvis ikke må du lese det her en gang til, sånn at du vet det. Vi vet at hele skapningen til denne stund sukker sammen og stønner sammen som i ver. Ja, ikke bare det, men også vi som har fått ånden som førstegrøde, vi sukker med oss selv mens vi lengter etter vårt barnekår, vårt legemes forløsning. Så det ikke bare vi som lengter etter å få en ny kropp, et nytt legeme hjemme hos Herren, men hele skapningen lider under denne pakt etter syndefallet. Det forgjengelig. Det visner og det dør. Det Gud som har bestemt. Og døden kom ved ett menneske. Det var ingen død før Adam. Den ble innført ved Adams pakten. Men så også de dødes oppstandelse kommet ved ett menneske. Så brutalt gjennomtrengende som døden til alle mennesker gjennom en person, Adam. Så enormt gjennomtrengende oppstandelsen ved Jesus Kristus. Likesom alle dør i Adam, så skal alle bli gjort levende i Kristus. Ikke til et evig liv sammen med han. Noen står opp til en annen avdeling. Noen står opp til den første oppstandelse, og noen til den andre oppstandelse. Men oppstandelsen resultatet av det Jesus har gjort. Like som synden kom inn i verden ved ett menneske, og døden på grunn av synden, og døden slik trengte gjennom til alle mennesker, fordi de syndet alle. Synden kom inn ved ett menneske, og døden ved det samme mennesket. Gud har opprettet en pakt. Mennesket dør. Det sjukt. Det forgjengelig, mennesker og dyr og planter. Sånn det.
Og i Romerbrevet 5:17, for om døden kom til å herske ved den ene, fordi denne ene falt, hvor mye mer skal da de som mottar nådens og rettferdighetsgavens overstrømmende rikdom leve og herske ved denne ene Jesus Kristus. Altså, like som en manns overtredelse ble til fordømmelse for alle mennesker, slik blir også en manns rettferdige gjerning til livsens rettferdiggjørelse for alle mennesker. For like som de mange ble stilt fram som syndere ved det ene menneskets ulydighet, så skal også de mange stilles fram som rettferdige ved den enes lydighet. Fullstendig gjennomtrengende til alle mennesker, til alle tider, er den Guds pakt som er inngått med Adam. Og fullstendig gjennomtrengende og fullkommen er også den død og seier som Jesus har vunnet. Det betyr ikke at alle mennesker blir frelst. Du må ta imot denne gaven ifra Gud. Ok, der forsvant tiden, og når vi skal begynne på Noah, så har vi ikke så veldig mange minutter igjen. Men jeg skal prøve å komme meg gjennom de slidene som vi har i alle fall, så vi får sett litt på Noah-pakten også. Men ta i alle fall med det, Adams-pakten, den forteller oss at denne verden er lagt under forgjengelighet. Og det betyr altså at både sykdom og død, og at livet er hardt, og at det er et slit, det er altså noe som Gud har fortalt oss, at sånn er livet på denne jorda. Noas pakten, den er kanskje kjent, for du har lest om regnbuen, og så er det det du husker fra denne pakten, kanskje. Vi skal i hvert fall ta med oss litt fra Noa-pakten. Den er ikke så tung og stor, kanskje, som en del av de andre paktene, så jeg tror det skal gå greit å komme i mål på noen minutter her. Første Mosebok 9, og der leser vi. Gud velsignet Noah og sønnene hans og sa til dem, «Vær fruktbare, bli mange og fyll jorden.» Det har dere hørt før. Det hørte dere i Edenspakten. Men Edenspakten ble jo brutt. Og nå er det her 8 mennesker igjen på jorda. Alle de andre er utslettet. Og så inngår Gud en pakt med Noah og disse 8 mennesker. Og så sier han det, at de skal være fruktbare og fylle jorden. Frykt og redsel for dere skal være over alle jordens dyr og alle himlens fugler, og over alt som kryper på marken, og over fiskene i havet. De er gitt i deres hånd. Alt som rører seg og lever skal være til føde for dere. Like som jeg ga dere de grønne plantene, gir jeg dere alt dette. Det elsker jeg med Noah-pakten, altså. Endelig kan vi spise kjøtt. Det står i Bibelen at vi kan spise kjøtt. Og dette er en pakt som fortsatt varer ved. Ja, det er herlig, altså. Stakkars Adam og Eva. Bare kjøtt med et sjel i, det vil si blodet, skal dere ikke ete. Sannelig, jeg vil kreve gjengjeld for deres eget blod, og jeg vil kreve hvert dyr til regnskap om det tar deres blod, og like så hvert menneske. Jeg vil kreve hver manns bror til regnskap for menneskets liv. Den som utøser menneskets blod, hans blod skal bli utøst av mennesker, for i Guds bilde skapte han menneske. Dere skal være fruktbare og bli mange, myldre på jorden og bli tallrike på den. Og Gud talte til Noah og til hans sønner som var med ham og sa, «Se, jeg oppretter selv min pakt med dere.» og med slekten etter dere, og med hver levende skapning som er hos dere, fuglene og fe og alle ville dyr hos dere, alt som gikk ut av arken, alle dyr på jorden. Jeg oppretter min pakt med dere. Aldri mer skal alt kjød bli utryddet ved vannflom. Aldri mer skal det komme en vannflom og ødelegge jorden. Og Gud sa, «Dette er tegnet på pakten jeg oppretter mellom meg og dere, og hver levende skapning som er hos dere, for alle kommende slekter og tider.
Min bue har jeg satt I skyen, og den skal være en tegn på en pakt mellom meg og jorden. Og det skal skje når jeg fører skyer over jorden, og buen kommer til syne I skyen, da vil jeg komme I hu min pakt mellom meg og dere, og hver levende skapning av alt kjød, og vannet skal aldri mer bli en flom som ødelegger alt kjød. Når buen står I skyen, vil jeg se den og minnes den evige pakten mellom Gud og hver levende skapning, alt kjød som på jorden. Gud sa til Noah, dette tegnet på pakten har jeg opprettet mellom meg og alt kjød som på jorden. Jeg vet ikke hvor mange ganger vi leste alt kjød I, men det fortsatt noen som påstår at denne vannflommen bare dekte en liten dal nede I Midtøsten. Og her de punkter som egentlig denne pakten dreier seg om. Vær fruktbare, bli mange, fyll jorden, bli tallrike og myldre på jorden. Så der det jo noen av oss som har gjort en bedre innsats enn andre da. Så med fire barn så føler jeg har gjort et bra bidrag. Menneskene skal råde over dyr, fisk og fugl. Og dyra skal faktisk være redde menneskene, det skjedde ved Noas pakt. Alt som lever og rører seg skal være føde, like som de grønne planter. Så potet og kjøtt kjempegreier. Det lå med salat fortsatt. Drap skal straffes. Det faktisk innført ved Noas pakt. Og så lover Gud at han aldri skal utslette alt kjød ved vannflom. Altså hele jorda skal ikke utslettes på en slik måte som her var gjort. Og tegnet på det, det regnbuen. Og så kunne vi ha sagt mye om hvorfor det kom en regnbue etter vannflommen, og litt om hvordan verden så ut før og etter. Det bruker vi ikke tid på her, nå skal vi bare si litt om denne pakten. Og for å være raske så trenger vi egentlig ikke å si så veldig mye mer om denne pakten. Det dette Gud har sagt, og det dette han har som betingelser, og det en ubetinget pakt fra hans side. Det han som skal oppfylle at ingen blir utslettet ved vannflom. Altså ikke alt kjød. Ja, men skal ikke Gud gjøre noe med denne jorda da? Jo. Herrens dag skal komme som en tyv, men da skal himlene forgå med et veldig brak, og himmellegemene skal komme I brann og gå I oppløsning, og jorden og alt som bygd på den skal brenne opp. Så vannflommen, så ødela han altså jorda og skapningen ved vann. I fremtiden så har han tenkt å avslutte denne verden ved brann. Så det har Gud sagt. Og sitt ord, det skal Herren sette I verk og hastig fullføre på jorden. Så han står ved det han har lovt. Og hvis du lurer på hvorfor det står Lukas 17 der, og vers 26 og 27, så det bare et lite tips til de som ikke tror at Noah har levd. De må ta en diskusjon med Jesus. For Jesus, han sier her I disse versene at Noah har levd, og han sier det at det var på en helt spesiell måte på Noah sin tid. Han forklarer hvordan Noah sin tid var, og hvordan menneskene var på Noah sin tid. Og så sier han at det var den gangen alle ble utslettet ved vannflommen. Så da må du ta den diskusjonen med Jesus, og ikke med meg, hvis du har litt trøbbel med Noah. For det tror I hvert fall Jesus på, og jeg tror på Jesus. Det gjør jeg. Da avslutter vi der, og så ber vi litt grann til slutt. Kjære Gud, jeg har lyst til å takke deg for det at ditt ord alltid til å stole på. Jeg har lyst til å takke deg for at det du har lovt og det du har sagt, det alltid trygt å legge livet sitt I. Og så, Jesus, har jeg lyst til å be om hjelp til å høre på det du sier, og ta inn over oss det du sier, og også vite det som vi har lært om I dag, om Adam. At det et naturlig liv
som fylt med både slit og strev, med smerte og med sykdom. Du har ikke lovt oss noe annet. Helt ifra Adam av så har det vært sånn. Og Jesus, hjelp oss til å også vite det, at du kan helbrede, og du kan hjelpe oss igjennom, og du kan trøste oss igjennom. Du har sagt det at det trengsel for oss, men det så mye, mye bedre det vi på vei imot. Takk, Jesus, for at du den siste Adam, den andre Adam, som har gjort noe så fullkomment, at alle de som legger sitt liv i dine hender, de går en fantastisk, vidunderlig herlighet i vente. Vi gleder oss til det, fordi vi vet at du skal fullføre ditt ord, også det ordet som handler om den himmelen og den herligheten som venter oss. Amen.